Ja. Hva i helvete vil du? Alt i orden? Självklart. Jeg vet ikke helt om jeg kan stole på deg. Hva mener du med det? Du er jo ikke helt tilregnelig. Du sov jo faen ikke om natta engang. Hvor har du fått det fra? Tanja sa det. Tanja sa skulle Tanja tenkt på. Det var et uhell. Hun ringte meg midt på natta. Var helt gæren. Kjæresten hadde slått opp. Skjønner du? Det var et jævla uhell. Jeg tenker ikke på det nå. Allting ordnet. Du misforstod. Jeg ville bare trøste. Men så ble jeg tent, for faen. Jeg fikk så jævla tenning. Hun merket jo det. En eneste gang, og det var for mye. Lugna ned henne. Hun blødde nesten ikke. Var bare så veldig søvnig. Og så fikk jeg alltid sex. Nei, man skal være nøye med hvem man spiller på lag med. Lugna ner dig för fan. Han kameraten din. Kom han deg litt for nær?